Nei, men altså, var det bare meg som la merke til det her på forrige video? Når du har fått deg ny caps og glemmer å ta av kroken. Jeg gleder meg jo ikke sånn veldig til dette her. Jeg skal tilbake på CrossFit. Og jeg har jo gjort litt CrossFit, jeg har kanskje vært der et par ganger, men det har vært sånn her, ikke så harde økter, litt sånn bodybuilding-økter-ish og sånn. Men nå er det en real CrossFit-økt som jeg skal være med på. Og grunnen til at jeg kommer til å få kjørt meg nå, og virkelig liksom få testet formen, det er jo at det her er veldig intensiv trening med ganske seige øvelser. Og så er det litt skills inni der, blant annet power snatch og overhead squat. Det er sånne, altså med skills så mener jeg ting som man ikke gjør ellers på trening. Det er på en måte noe som krever litt ekstra, man skal være litt flink for å få det til. Det er ikke noe svære grei, men liksom power snatch og overhead squat er ikke noe jeg har gjort siden jeg var på CrossFit sist da. Og hallo dere, sist jeg var på CrossFit, altså var inne i en god flow, det var jo når jeg var gravid, altså da i november 2019. But now is the time. Så økta ser dere jo ved siden her, det er ikke noe vits i å skravle så mye om den. Det er jo klassisk sånn CrossFit intervalltrening, gå i kjelleren og velst og det. Det er four time, så det er liksom bare å gønne på, og du vet at alle rundt deg, de også gønner på. Og man har aldri lyst til å være den siste, selv om vi vet at det er ikke noe stress, men jeg er litt sånn, skal ikke være den siste. Men uansett, velkommen til en ny video. Nå drar vi på trening. Så jeg tror og håper at jeg møter kameraten min Thomas på trening nå. Altså han er jo en Duracell kanin deluxe. Jeg var skrøyt av deg før jeg kom inn her. Skjønner du at du er jo Duracell kanin deluxe? Ja. Nei, altså vi har jo holdt å gå med. Ja. Gjennom hele perioden egentlig. Gått litt på ski, trent litt hjemme. Jeg er så heldig å ha litt huset hjemme. Han kommer til å gruse meg da, for å si det sånn. Ja, vi får se. Ja, vi får faktisk se. Ja, ja. Det blir spennende å se. Det var jo ikke så ille som jeg frykta. Det er jo så klassisk, vet du. Men det kjentes. Og det er ikke helt det samme å trene alene på treningsrommet. Alene generelt, som å være i en gruppe. Det snør, som du kanskje ser.
Det var tøft. Thomas var i god form, men det var ikke noe overraskelse. Og som jeg sa til han, det er ikke sånn at jeg liksom vil konkurrere med han fordi jeg tror at jeg kan slå han. Noen ganger kan jeg kanskje det, men han er liksom, han er i veldig god form. Men det er bare, det skjer et eller annet med huet mitt når jeg liksom later som at jeg og han konkurrerer. Og vi gjør jo litt det, og jeg vet han får litt fyring. Men jeg bare, det er veldig sånn sunt for meg og treningseffekten min å jage noen da. Så det er derfor jeg gjør det, og liksom hauser opp meg selv og han da. Så det funket bra i dag, og det. Jeg er fornøyd med formen min. Jeg har det fortsatt. Sitter i kroppen. Så jeg har ikke kastet bort tida helt da, dette siste året. Og det er jo kjekt å vite. Sånn, vet du, da var man nydusja og fresh. Jeg føler veldig mange er sånn, jeg får så ekstra drive når jeg er hjemme hvis jeg kler på meg ordentlig klær. Men ser jeg meg sånn, på med Buddha-buksa, altså det er jo tidens luksus å kunne jobbe hjemme og gå i chilleklær. Nå har jeg riktig nok tatt på meg. Altså, nå føler jeg at jeg har jålet meg så sykt, jeg har på det kjede her. Men jeg tenkte at det lå der. Arbeidet til mormor, så er jeg sånn, det er synd at jeg aldri får brukt det kjedet. Så da kombinerte jeg tøfler og Buddha-bukse med kjede. Blir de jeg skal i møte med glad, vet du. Tørke håret, det gir jeg ikke, så det får vi bare ta senere. Dagens lunsj. Så dette er jo spinat, spagetti, litt ferdigkylling, paprika, litt tomat og, ja, og fetaost. Den beste kaldet dressingen jeg vet om er liksom bare olja fra et sånt ferdigglass med fetaost. Og selvfølgelig fetaost da. Så tok jeg litt krydder opp og ja, veldig enkel og grei lunsj. Just what I need. Tralalalala. Bort til the working station. Satte meg her i stedet, det var litt hyggeligere. Men ja, jeg testet crossfit-formen, og det var ganske seint. Jeg ble jo virkelig minnet på at man pusher seg selv hardere når man trener med andre. Jeg vet ikke om noen kjenner seg inn i det, men jeg har nesten fått litt sånn sosial angst. Og det er nok fordi jeg var liksom ganske isolert når jeg hadde barseltid og var hjemme med Sylvester. Så gikk det rett over i koronaen, jobbet mest hjemme her hjemme alene. Så før jeg skulle på nå, liksom de første crossfit-øktene mine, så var jeg nesten litt sånn, jeg angsta litt, liksom. Så fort det kom opp en hindring, at jeg fikk litt dårlig tid, jeg måtte hente Sylvester i barnehagen, så var jeg sånn til kjæresten min, du, jeg tror jeg dropper den crossfit-økta. Men da var det sånn, nei, du trenger den crossfit-økta. Du trenger å møte folk. Så vet ikke jeg, hvis du kjenner på noe av det samme, så husk på at liksom, både fordi du tenker at det er hardt, og fordi du skal møte folk og trene med folk, drit i det, for det er sjukt ålreit når man kommer i gang. Og as we all know, følelsen etterpå, halleluja. Snakker senere, nå skal jeg spise. Musikk.